Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty Black Ops 3. Vi skal spille et nytt zombie-map i denne videoen. Vi har spilt Nakdøren Toten, vi har spilt Vrykt, vi har spilt Shadows of Evil så langt, og vi har også spilt... Shitkin og dere Toten. Og i denne videoen tror jeg... skal vi se, hvem skal vi spille nå? Jeg vurderer egentlig bare å gå nedover lista, så... Jeg har ikke kjøpt disse DLC-korsa, jeg vurderer å gjøre det. Men akkurat nå så tenker jeg å spille gjennom de jeg har her fra før, Origins. Hva var Origins igjen da? Naja. Vi spiller Shin og Numa, tenkte jeg, i denne videoen. Maggot-ridden corpses, bug-infested swamp, hundreds of undead imperial army. Choose your tactic and defend for your lives. Jeg tror denne spilte jeg også. Det er ganske mange av de zombie-mapsa i det siste nå som jeg har spilt med... med kompiser tidligere opp igjennom årene, og den her har vi også spilt mye. For da er du på en sånn hovedsted i midten der, ja. Og så kan du løpe ut i de forskjellige hyttene, bygget som er på siden der, og hver av de inneholder hver sin... hver forskjellige perks. Noen inneholder en Juggernog, en inneholder Speed Cola. Og det er tilfeldig, for hver gang du åpner døra til en av de hyttene, så sirkler den gjennom de forskjellige perksa. Så du er ikke sikker å få, selv om du vet at Juggernogen spawnet i den ene hytta den ene gangen, så betyr ikke det at den kommer til å spawne der igjen. Det er tilfeldig. Så, men jeg håper at jeg får de perksa først som jeg trenger, og der er det en som har hengt seg. Eller han har i hvert fall kommet inn med fallskjerm eller noe sånt nå, så... Han har bare blitt hengende hans der. Jeg kunne faktisk treffe den. Ja, om han ikke var død før, så er han i hvert fall død nå. Og så kommer de opp trappene her, ja, stemmer det. Når jeg spilte det med kompis her tidligere, så stelte de som alltid en seg. Vi tok hvert vårt vindu, da. Og håpet at det spånet zombier på vårt vindu. Rett og slett. Jeg pleier å ta et par skudd på de først, før jeg knifer de. Prøver å få mest mulig poeng ut av de. Jeg vet ikke hva som er taktikken, om det er best å bruke liksom fire skudd først før du knifer de. Jeg er ikke så svett, så jeg vet ikke. Akkurat det i huet. Og vi fikk favorittcandy mitt med en gang, vet du. Så jeg kan se de i forskjellige farger. Det er litt lettere å se de. Nå ble de blå. Det er reine... Jeg har sett at... Jeg har aldri spilt Rainbow Six Siege, men... jeg har sett et par sånne... Eller var det en sånn DLC som en YouTuber spilte med et par andre YouTuber her, og da... var det en sånn type som det her, at det var liksom forskjellige farger, og så var det en sånn rar sang... jeg får litt følelsen at det er litt samme opplegg her nå. Men det hjelper meg. Det er derfor jeg bruker den, for da er det lettere for meg å se zombier komme langt unna. Ja. Og det er evig, så jeg kan bruke det hver gang hvis jeg vil det, og jeg er fornøyd med å ha det. Det er sikkert andre candies som er bra. Jeg har en del sånne factory... jeg husker ikke hva de heter for noen factory, de blå røra. Jeg har et par av de, for det er de du bruker til å kjøpe nye candies. Men det er ikke alle candiesene som varer evig. Noen av de har liksom bare ett bruk, eller to bruk, liksom. Har du en candy, så du spiser den opp, så har du brukt den, liksom. Så... nei, jeg er veldig fornøyd med å bare ha det candy her, egentlig. Jeg er litt gammeldags Black Ops zombie-spiller, jeg skjønner, så jeg er ikke så vant til å bruke all disse candyene og sånt nå. Jeg klarer meg nesten egentlig uten det. Det er sikkert noen som kommer til å si i kommentarfeltet at ja, hvis du hadde brukt det, så hadde du kommet lenger enn til runde 15 tonn. Da hadde du kommet til runde 300 og sånt nå. Ja, hva om ikke jeg vil det, da? Om jeg ikke er så svett og har lyst til å bruke så lang tid på å sitte og... For det er jo... det er vel det som er taktikken egentlig, å få zombien til å gå i en sånn... gå i et tog. Altså liksom guide de rundt. Men... nei, jeg har ikke tålmodighet til å sitte og gjøre det, altså. Og så er det også lurt da å ha den der... hva heter det våpenet? Som sakker de ned, men også tapper de liksom, eller får poeng av det da. Jeg husker ikke hva den heter, men den er det også lurt å ha da, men den får du jo bare i mysteryboksen. Så du må jo egentlig bare ha flaks der,
Og igjen så er jeg han asiatiske fyren. Jeg vet ikke hvor mange forskjellige karakterer du kan styre det spillet her, men så langt tror jeg så har jeg bare spilt som han her. Jeg vet ikke hva han heter engang. Han ser ut som han er fra Vietnam eller Japan eller Kina eller et eller annet sånt noe. Så det er jo Nikolai er i hvert fall en her, russer, han kan du være, og så er det vel kanskje andre karakterer også, jeg er litt usikker. Du må ikke skru på strømmen, jeg tar Quick Revive med en gang, jeg. Så har vi den i tilfelle, det blir noe kleine... kleine dødsfall. Ok, vi starter med å gå ned. Jeg tror backpunchen er her nede. Det er ikke backpunchen, det er mysteryboksen, det var den. Husk av riktig. Jeg skulle ikke se om den var burst, men det var den heldigvis ikke. Så jeg tror jeg skal ta veien ut til den hytta der først. Jeg kan ikke åpne derfra, nei. Ok. Det er lenge siden jeg har spilt en map her da, det skal faen meg si, ass. Slags våpen er det der, ja. KRM. Da var KRM-en igjen. Jeg tror jeg hadde den i sted, var jeg fornøyd med den? Ikke, det er vel kanskje det burst-greiene som ikke jeg likte. Åh, plutselig er de bak meg! Ba, jævla rassør, jeg hater når det skjer. Trykk å skrike så. Jeg trenger ikke å skrike så, det er min jobb. Får jeg bare sånn SMG-piss nå, eller? Det er det jeg har fått så langt. Nei, jeg må i hvert fall ha et våpen jeg er fornøyd med. Hverken vesper eller... Max ammo, nice. Det er en TR. Der er du. Prøv å ta de før jeg plukker opp max ammo. Rekker jeg det her, da. Shit. What the fuck? Flott deg. Damn. The Emperor has given us a bounty of ammo. Please, noe bra! Da er det mye ammo. Haymaker, ja. Brukte den i forrige video. Den er grei, den altså. Men... ikke kjempebra, da. Er det noen andre våpen her, forresten? Jeg så KRM-en, jeg husker ikke hva det var for den. Jeg tror det var den bursten som ikke jeg likte. Og så er det vel en våpen bak her. Nei, det var det ikke. Der er det pistol. Nei, jeg tror vi må ta turen ut til neste... Jeg tror jeg skal ta turen til den ene hytta jeg var ved i starten der. Åh, herregud. I hvert fall prøve å få en speedcall da, i hvert fall. For det her var noe trege greier. Sist gang jeg hadde den, så hadde jeg speedcall da. Da gikk det jo veldig greit å reloade, men nå tok det jo jævlig lang tid. Ny kammo til den. Jeg burde sette på det, egentlig. Må ta meg en runde før jeg tar opp neste map og finne ut av... Sette opp noen sånne. Det kostet... 1000, ja. 1000 points! Når du har den, så kan du i hvert fall løpe litt rundt. Og her kommer det folk ut fra sumpen her, så vi må bare passe på. Er det noen våpen som henger et eller annet sted? Kanskje der inne. Den koster 750. Der er MP40, tror jeg. Wow! Helvete! Kommer over der også, ja. Oh! Double points! Double points! We will enjoy this bounty! Double points for mye. Nå må vi bare kjøre på. Nei. Den trenger jeg ikke nå. Kaboom! Ok, skal vi se. Hva er det som spawner her nå? Jeg tar hjemmeførten, ja, så fuck it. Nei, altså, den, absolutt den jeg ikke ville ha, da. Holy shit, det er uflaks.
Ok, det er ikke noe våpen her inne. Da må vi egentlig bare få nok til å åpne neste hytte. Fader! Ja, det var jo selvfølgelig MP40 som var våpen her da, men... Wow! Helvete! Det var uflaks. Det var liksom absolutt et perk jeg ikke ville ha. Av alle perks da, som kunne ha spawnet liksom, så var det det verste egentlig, tror jeg. For det er Mule Kick, Speed Cola, Juggernog. Helse ikke, var det noe som feis, eller? Juggernog, Speed Cola, Mule Kick. Og så et perk til. Double Tap, tenker jeg. Så hvis seriøst neste er Double Tap nå, som spawner, så blir jeg irritert. Da blir jeg seriøst irritert, ass. Helse ikke. Ta dere en granat, dere. Deilig med haymakeren, da. Skulle bare ha reloadet litt kjappere, så hadde det vært perfekt. Hør deg bak meg, ja. Du, ja, crawler. Vi har en crawler. Vi har ikke så mye poeng til å ta nytte av det, da, men fortsatt. Bedre enn å ikke ha en crawler. Ok. Skal vi se. Da tar vi turen. Vi kan åpne døra, og så kanskje prøve oss på mysteryboksen igjen. Prøve nytte her, da. Så prøve mysteryboksen, eller skal jeg åpne... Altså, jeg har det. Nei, vet du hva? Vi har greit med våpen. Ja. Nå er neste hytte her borte. Her er det vann, så her blir vi sakka ned. Men ikke zombiene, tror jeg. Så der har du ikke lyst til å bli fanget, for å si det sånn. Ok. Please, et bra perk. Yay, Speed Cola! Det er bra. Speed Cola er bra. M8 A7. Ok. Og du var ikke siste? Oi, hei! Helvete. Ok, jeg tror jeg løper tilbake til der jeg var egentlig, for her vil jeg ikke være. Det er ikke så veldig bra å løpe rundt her hvertfall. Det var Perky Cola også. Men den er vel tilfeldig? Der kom hundene, ja! Hundene har jeg fader ikke møtt på lenge, så det er egentlig... Jeg vet ikke om det er moro, det får vi se nå, men jeg dammer med en gang, så... Er ikke det bra, men... I will survive! Nei, det gikk jo bra det. Og koselig... Koselig renforening med... Koselig gjenforening med hundene. De er seriøst lenge siden jeg har møtt på, altså. Ok, da har vi Speed Cola. Den må vi definitivt samle opp til. Og så når vi har samlet opp og fått tak i den, så må vi prøve å få tak i Juggernaut. Nei, jeg sier alltid Juggernaut. Nei, herregud. Juggernog. Og det var et våpen. Er det den der hagla som jeg har gullkammer på eller sånt nå? Den er ikke så veldig bra. Hvis det er den jeg tror. Argus, ja det er den. Det er den. Den er ikke så veldig bra. I hvert fall ikke i senere runder. Kanskje i starten så er den ikke så alt for ille, men... Hvis vi kunne fått en double points nå, så hadde det passet veldig bra. Hører du det, spill? Jeg spør etter en... Double points, det er ikke så ofte jeg spør om ting. Så jeg håper at du kan gi meg det. Hvis det er jævlig, hvor det jævlig partiet. Å, det var jævlig partiet, holy fuck. Åh, jeg har ikke jugger nok, så jeg må være forsiktig, holy fuck. Det var nesten dødsfall. Åh, damn. Ok, det ser ut som jeg er nødt til å ta turen til den. Åh, det var ikke der jeg hadde åpnet, nei. Hvor faen var det jeg hadde åpnet henne? Her borte? Der, ja. Åh, det var en crawler her, ja, men jeg trenger ikke deg nå, tror jeg. Dæven, der ble det jævlig party. Men jeg er tilbake, jeg. Ikke tro dere skal ha party i mitt strøk, og så skal jeg bare bøye meg ned og ta det. Nå kom ikke purken når jeg sa det var... Hva heter det? Sånn der...
forstyrrelse, holdt jeg på å si, sånn, hva faen heter det da? Noise complaint, det er fælt når jeg vet ordet på norsk, nei, på engelsk, men ikke norsk. Det var for mye støy. Ja, dere skjønner hva jeg mener. Speed Cola. Så nå... Speed Cola is honorable! Se, de går kjapt imellom det vannet, vet du. Jævlig bullshit. Det er bullshit, men sånn er det. Ok, da... går vi ut en annen dør nå etterpå, men jeg liker som sagt å holde meg i nærheten av... det stedet her, for det er litt åpent i hvert fall, og jeg kjenner i hvert fall den brua, da. Blir du fanget i brua, så er du selvfølgelig... det er også litt kleint, da. Men haymakeren, den likte jeg. Det var en god, et godt funn. Det er vel når du kommer til en viss runde, så kommer det hunder i tillegg til zombier, gjør det ikke det? Eller husker jeg feil nå? Jeg tror det er en greie. Hadde vært deilig med en double points. Jeg spurte om det forrige runde spill, men du ga meg ikke det. Synes jeg du kan få lov til å gi meg det nå. Veldig spesielt å slåss mot blå zombier, det... tenker dere sikkert. Vi fikk ikke double points, men vi fikk Death Machine. Vi får klare oss med det. Det er ikke en dårlig erstatning da, det skal sies. Det er ikke en dårlig erstatning i det hele tatt. Begynner å bli veien opp til en ny hytte da. Da turen bort til denne da, da tror jeg vi har nok til å åpne begge dørene. Både, og jeg kan ikke bruke den da. Jeg tror ikke det er så mange zombier her, så da kan vi bare kjøre på. Det våpen der, det er Vesperen det kanskje, eller? Ja. Vesperen, skal vi se, helst la det være Juggernog som spawner her nå. Jeg har ikke lyst på double tap. Yay, Juggernog! Spør og du skal få, hva er det for noe? KN. Den tror jeg er ganske grei, men ja. Ok, da har du sparet opp nok poeng til den. Da er jeg egentlig fornøyd, da kan den siste være den der Perker Cola. Jeg vil ikke ha double tap, som sagt. Quick Revive har jeg, jeg vet ikke hvorfor den er blant de som kunne spawne der, for den er jo oppe i første etasje der. Men da er det som sagt å spare til den. Og så en Perker Cola, som vi kanskje får noe bra, jeg vet ikke. Coca-Cola, og så håper jeg at vi får noe bra i Mystery Boxen. Det var den litt ammo på. Jeg håper vi får en maks ammo etter hvert her. Jeg er ærlig å si at jeg husker ikke at jeg hadde MP40 som andre våpen, og den, som dere ser, så er ikke den så jævlig sterk, nei. Au, au, au. Det suttet pung, egentlig. Det skal si at han hadde, sa noe riktig, han der i kommentarfeltet. Altså, men jeg liker våpen da, det skal si at. Jeg vet, der kommer den, ja, det var jævlig sent. Det var veldig sent. Ok, nå har vi noen crawler her. Da skaffer vi vårt Juggernoggen, og så vet du hva, vi må ta en runde på den her. En runde på den, og så har vi nok tatt Juggernoggen. Please. Æsj! Åh, det er så dårlig. Holy fuck. Jeg tror du er siste, så jeg kan ikke kille deg akkurat nå. Fader, ass. Men det kan hende jeg har nok til en runde til med boksen. Jeg må nesten den jeg ikke har fått maks ammo. Det var den, ja. Nå begynte jeg å lønne meg. Jeg gikk feil. KN, hvor mye koster den, da? Jeg har nok til Mystery Boxen. Var det en jævlig svær fisk? Det var det. Ok, Mystery Boxen.
nå må jeg ha noe bra, og jeg må nesten også bytte ut den haymakeren. Jeg har ikke lyst til å gjøre det, for jeg liker veldig godt det våpenet, men den har ikke mer ammo. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg plukket den. Den er kanskje bedre enn MP40, jeg vet ikke. Åh, oh, Jesus Christ. Altså, kommer det mange folk, så er den sikkert grei, men fortsatt. Ei, ei, ei. For å samle opp mest mulig poeng og skyte de... Skyter de i kroppen. Det var faktisk et par til her. Prøv å ta noen vinduer, kanskje er nok til... Altså, kommer det mange, så vet jeg at jeg skal trekke frem den her, da. Det her ser ikke bra ut, ass. Det er ikke bra våpen jeg har her nå. Jeg har perks, da. Og der ved jeg så har jeg en Cooper Revive, hvertfall. Men jeg tror jeg skal prøve å holde meg i nærheten av boksen for å håpe at jeg får noe bra... en gang til her. Og nå får jeg maks ammo, ja. Det vi trenger, ja, men det var for sent. Å, rekker jeg det her, ja. Det var den jeg vurderte å bruke tidligere, men jeg gjorde det ikke. Da får vi teste ut henne. Hoi, oi, oi, oi! Ja, fungerte ganske greit, det. Helvete, se på det greiene der, da! Holy shit! Granat til dere, vær så god! Jesus Christ! Det er ikke bra. Ah, shit! Nei! Å, jeg er så treig i vannet! Holy shit! Wow. Instakill og Death Machine. Ok. Ok, jeg må nesten vente til jeg forsvinner nå, så jeg rekker å ta mysteryboksen før en ny runde kommer. Jeg tror du er siste. Kan jeg... Jeg stemmer, jeg kan bare gjøre sånn. Ok. Det funket ganske bra den neste gen, men... please. Der er den, vet du. Wonderwaffe. Wonderwaffe, den er bra. Ok, sånn, da kan du... Æsj. Vet du hva, la meg ta den bare så at den respawner kjappere. Kom igjen. RPK. Æsj, så er det våtte her, da. Hunder? Shit, hunder, ja. To ganger den omgangen her, det er ikke dårlig. Her som jeg snakket om tidligere, Wonderwaffe er veldig bra å ha for å for da kan du bruke den når det er masse zombier, og så sakker de ned, og så tror jeg også du får poeng. Men da er det å finne ut av hvor mysteryboksen er nå, da. Må se etter beamen. Den ser ut å være der, ja, i den favoritthytta vår. Veldig bra, da skal jeg prøve å få til en crawler her. Prøve å få til en crawler, sånn at vi kan kjøpe vårt litt bedre våpen, for det her våpenet slutter jeg jo på. Jesus Christ, det går jo så jævla mye over, da. Må nesten få headshot, så sikkert så kan det bli spennende. Wonderwaffe, da. Ok, den gjorde ikke det jeg trodde den skulle gjøre, for å være helt ærlig. Og det er Wonderwaffe, det er en annen, ja, stemmer det. Holy shit.
Å, dæven, å, dæven, å, dæven, å, dæven. Den var ganske kraftig, den. Asch, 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 asch. Pow! Farsail, nå må vi virkelig bruke den nå. Løp, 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 løp. Den må, der ble jeg treig. Løp, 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 løp. Du kan ikke reload nå, vi har ikke tid til det. Løp! Var det ikke her inne, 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 der ja. Æsj, kom igjen da! Kom igjen, gi meg noe bra, for faen. Faen er det? Nei, den skal vi i hvert fall ikke ha. Å, herregud da. Please, noe bra! Wonder Waffle var bra da. Regan. Åh, du jævla kødde ikke. Må du gi meg det våpen igjen? Vi rekker å ta en til. Kom igjen. Det er en sniper! Fuck! Man of war, man of war. Ah. Oh, please, fløttere, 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 fløttere! Ah, jævla kødder! Jeg skulle ha et bedre våpen, men det tok jo faen meg så mange forsøk. Helvete. Rødde vei på den brua der, sånn. Ok, så mister jeg alle perks her, vet du. Det er så dritt. Fy faen, hvor mange forsøk jeg må ta for å få et ordentlig våpen. Jesus. Ok, Juggernoggen må jeg ha først. Det tror jeg var her borte et eller annet sted. Å, du er rett bak meg, ja. Det er ikke bra. Jeg vil ikke være her, jeg vil ikke være her. Holy shit, det er ikke bra. Jeg snur meg så jævlig treikt også. Åh, jeg er i vannet. Det er ikke bra, det er ikke bra. Oi, skyt den da! Vi er så der, vi er så der, vi er så der. Faen i helvete, altså. Åh, jeg skulle ikke gått ut i vannet. Ja, nei, men det ble en bra runde. Overleve færre og færre runder, da, men det driter jeg. Det blir en bra video, da. Fikk en del perks. Ble selvfølgelig trappa, fordi jeg fikk så drabba våpen i den mysteryboksen. Hadde jeg fått teddybjørnen på slutten her, så hadde jeg faen meg klikket, altså. Så det endelig fikk jeg bra våpen, så var det for sent, for da blokkerte de utgangen, og så, ja. Mistet jeg alle perksa, så da så gikk jeg i vannet på slutten der. Det var jo det dummeste jeg kunne gjøre, men jeg tenkte jeg skulle komme meg til Juggernoggen da, og fort meg å hente den før jeg... Ja, jeg burde egentlig bare prøve å få til en crawler, men trodde ikke jeg klarte å løpe rundt med og ikke kunne reloade kjapt og sånt noe. Men da fikk vi også testet ut den der... Jeg har allerede glemt navnet på den. Ikke Thundergun... Wonder Waffle. Og det trodde jeg var den som jeg... Som du skyter ut en sånn der beam, men det var mer elektrisitet, da. Men det var kul, den også. Men vi fikk 290 kills. Veldig bra. Overlevde. Survived 14 runder, ja. Not bad. Ok. Vi tar avslutter her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer Call of Duty Black Ops 3 Zombier, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Vær så snill å abonnere, folkens. Det koster ikke dere et eneste øre. Dere trenger bare å trykke på den røde knappen hvor det står abonner, så gjør dere meg en stor tjeneste, og dere blir de kuleste menneskene i mine øyne, i hvert fall. Og vi er nødt til å få ned kanalen her større. Det er over 3000 videoer, og bare ha 300 ish abonnenter å vise for det, det er ikke bra nok, rett og slett. Jeg synes det kanalen her fortjener mer abonnenter. Jeg setter veldig pris på dere som har abonnert, da. Men hvis du har sett helt opp til slutten på denne videoen her, og du fortsatt ikke har abonnert, så skjønner jeg ikke helt hva du gjør. Vær så snill og abonner, folkens. Jeg trenger deres hjelp. Ja, altså kunne jeg... klart å virkelig pushe på for å få tusener abonnenter, så hadde jeg gjort det, men det er ikke jeg som, det er folk som må, jeg må ha støtte, det kan ikke jeg gjøre alene nå, så jeg kan bedre om å abonnere, jeg kan lage masse videoer og virkelig gjøre en bra jobb, men ja, altså det er jo bare hobbyen min, så det er jo ikke noe, det er jo ikke krise, men det hadde vært veldig kult, målet er jo nå i hvert fall 1000 abonnenter, ja, nå babler jeg. Tusen takk for at dere så på, folkens. Vi prates i neste video/livestream.
Ha det bra.